Klokka er 7:20. Nå skal vi ta Jomfruhinna. Og en triathlon. Yes, yes. Da har vi hentet startnummer. Nå er jeg spent på hva som oppi her. I min fine arena triathlon bag. Vi har plasser utstyr over oss og løpermøte. Folk ser harde ut. Så vi gruer oss da. Nå klikker jeg bare.